Men vi har flere, vi, som betyr jul og hygge i dette landet. En av dem er Henke Kolstad, og han har fått av seg frakken. Hallo. Hei, kom da. Ja, nå kommer du til meg. Det var hyggelig. Ja, det gjør jeg. Ja. Du, Henke, når det har vært store premiere på Nationaltheatret, sånn, så bruker man gjerne å gå over på antasje og feire skuespillene. Og nå er det bare noen få timer siden Skomaker Andersen. Ja, det er vemodig det. Ja, så nå vil vi gjerne feire deg litt. Ja, det var hyggelig. Ja, takk for innsatsen i år. Ja, takk for det. Det er vel ikke siste gang, tenker jeg, men hvor mange ganger har det vært? Nå har det vært fire ganger. Ja, fire ganger. Du begynte i 79, og nå så var det i 82, eller 81, husker jeg ikke riktig. 84, og nå i 88. Ja. Og reaksjonene da, har de vært forskjellige av disse årene? Det er fantastisk. Nesten enda større denne gangen enn det har vært tidligere, synes jeg. Du vet, ja, teknikken utvikler seg. Plutselig så har jeg måttet sitte og være Jens Petrus i samtlige nærradioer i hele Norge. Ja, de har ringt ene etter den andre og sier, nå har vi fått en god idé, sier de. Ja, takk, jeg vet hva det er, sier for nå. De har ringt fra Hammerfest og fra Kirkenes og fra ytterste, ja, helt inn til Kristiansand og Larvik og alle steder. Lillehammer, ja, Lillehammer også. Ja. Spurte om Jens Petrus kunne få lov å komme der til Olympiaden, ja, hvis vet, han lever. Han... Skomakeren er jo en snill mann, vet du. Ja, han er det. Han stiller vel opp på nære. Har forresten rollen betydd noe for deg utover det å være skuespiller? Ja, altså, jeg må si det, for jeg anser Jens Petrus Skomaker for å være en karakterrolle. Ja. Det er ikke bare en sånn, noe man kan pjatte seg gjennom for barn, som ofte man tror man gjør, men nei, det gikk inn for det. Jeg skapte en ordentlig figur, et menneske som det var, og på en måte så fikk jeg frie hender av forfatteren da, av Bjørn Rønningen, og jeg fikk lov å forme replikkene sånn som det føltes for meg, for han sa han hadde skrevet rollen for meg. Det var jo hyggelig. Og på den måten så er det mye av Henke i Jens Petrus. Ja. Ja. Og du, men det er nesten fælt å spørre deg om dette har vært liksom den største rollen i ditt liv. Ja, altså den største rollen har det nok ikke vært, men det har vært den rollen som har hatt størst gjennomslag da, for så vidt. Som du vet, når du kommer på fjernsyn, så har jeg jo da et publikum hver gang de ser på Skomakergata. På, det sies at det var 2,5 millioner mennesker som så på det hver gang. Ja, og hvis jeg skulle ha det på teater, så måtte jeg vel spille til 200 år, ja. 200 år med fulle hus. Ja. Men du, Henke, du er en av en barneflokk på 7, du. Ja, det er det. Frydenlundsgat i Oslo, ja, var ikke der du vokste? Hadde den lykke å være i en stor familie. Vi var 7 barn, mor og far og 7 barn. Og hushjelp. Ja. Og hvordan var julen der da? Julen, den var fantastisk. Ja, det var sånn riktig god gammeldags jul som det heter nå da. Men den så vi frem til. Det skulle alltid være ordentlig jul, vet du. Du, dere var vel nok til å ha ring rundt juletre, dere? Ja, men vi skulle alltid ha så stort juletre, vet du. For det skulle helt til topp, så var de gamle husene, vet du, fra ja, 80-90-årene, sånn, disse husene på Bislett, hvor jeg bodde, eller vi bodde der. Og så var det stort juletre, og far gikk da ned på Lille Bislett som regel og kjøpte juletre der. Det var et stort juletre som kostet en svimlende sum av 20 kroner, tror jeg. Åh, det var voldsomt. Og så skulle vi få lov å bære det hjem, da. Og da bar vi, da, etter alderen, da, den eldste Knut, han bar nærmest rota, da, ikke sant? Mm. Og så nedover, sånn, ja, tripp-trapp nedover helt. Så vi var sånne 7 små dverger, omtrent, og Lasse, som var den yngste, han hang vel på slutten som en dopi, tenker jeg. Det er han du skal spille i Sjøvre, blir jeg hjemme, da. Ja, det skal vi også ha, ja, nå. Men du, hvis jeg da sier alle 7, alle 7, ja. Ja, alle 7, ja. Barbara Rings, Itten og Knussel, er det du tenker på nå. Og den har jeg bedt om å lese her. Ja, du har det. Ja. Den er jo nok så kjent, men den er jo ikke så kjent for meg, så jeg er nødt til å bruke bok, altså. Spiller ingen rolle, bare jeg får Marte Svennerø. vel, for å prøve. Skal vi høre. Nå setter meg godt til rette, vet du, for det er en koselig liten historie. Rik og barnløs satt Marte Svennerud, landhandler, enken på Svennerud gård og holdt bygdens tøyler i sin hånd. Kunne folk betale, så inndrev Marte Svennerud ubarmhjertig like til siste øre. Kunne de ikke betale, så slo hun en strek over hele regnskapet. Itten og Knussel, sa Marte Svennerud. Så hendte det like inn under jul at lærer Hansen døde, og enken satt igjen med 7 uforsørgede.
i rene armoden. Presten sendte lister rundt for å få penger til begravelsen og til å betale husleien. Listen kom selvfølgelig først til Marte Svennerud. Den oppmerksomheten skyldte bygden henne. Men videre kom den heller aldri. Den gikk tilbake til presten med denne påskriften. «Je betaler, et nok nørsel.» Så lot Marte Svennerud spenne for. Han brakte sin mektige person på baksetet og fylte hele sluffen med små og store poser fra butikken, og så kjørte hun på kondolansevisitt til lærer Hansens enke. Hvis noen efter den visitten hadde spurt lærer Hansens barn om hvordan jomfru Maria så ut, så ville alle sammen ha forsikret at hun hadde tre dobbelthaker og små lyseblå øyne, sånn som Marte Svennerud. Men lille julaftens morgen så gled lærer Hansens enke i kjellertrappen, falt ned og slo seg så hun døde fra barneflokken noen timer efter. Presten hentet alle de syv barn til prestegården og sammenkalt i høy og hast et møte av bygdens beste menn, hvortil først og fremst Marte Svennerud ble regnet, for å høre om noen var villig til å ta til seg et av lærer Hansens barn. Møtet hadde ikke vært lenge før det var klart at alle syv ville bli vel anbrakt. Bygdens hjertelag var stort. Imens satt barna i prestegårdskjøkkenet og spilte gnav. De hadde spist opp alle rosinene de hadde fått å spille om. De satt og lyttet til stemmene inne i prestens kontor. De største skjønte godt hva det dreide seg om. Plutselig sa Nils, en liten lyslugg med gløgge øyne og minst mulig nese. «Vi spiller om hvem som kommer til Marte Svennerud. Hun tar nok en av oss.» Spillet begynte, og de var så spent som om det gjaldt livet. Å komme til Marte Svennerud var nesten som å komme like lukt i paradis. Mikkel, den eldste, vant. Den yngste begynte å gråte. Meg også vil til Marte Svennerud. Men gråten stanset brått. Det gikk i døren til kontoret. Marte Svennerud kom ut. Det var selvsagt at hun skulle få velge først. Hun satte seg ned og lot de små lyse øynene vandre rundt på alle sammen. En gang til, rundt på alle sammen. Og stanset ved Nils. «Navnet ditt?» spurte hun. «Nils Ezekiel Hansen», svarte gutten, illerød av forventning. «Og gammel?» «Jeg fyller 10 år den 18. januar», kom det kjapt. «Vil du følge med til Svennerud og komme på butikken?» «Å ja, takk!» braste ut av Nils. Han strålte. Men så kom han til å se bort på Mikkel som satt og svelget og svelget. «Ja, takk, men...» «Nå?» «Har du kanskje ikke løst?» «Jo, men...» Nils skottet på ny bort på Mikkel. «Nå, hva er det med deg da?» spurte Marte Svennerud litt kvast. «Jeg vil nok gjerne, men...» «Det var Mikkel som vant deg», sa Nils fort. «Og forslag?» spurte Marte Svennerud uforstående. «Og vi spilte om hvem som skulle komme til Svennerud, og Mikkel vant.» Marte Svennerud dro på smilet. «Så du spilte bort meg, du da, Nils?» «Ja, jeg gjorde nok det.» Nils visket og så skamfull ut. «Åken vann du da?» «Ingen», sa han. Nils og så mer og mer ulykkelig ut. «Stakkaren», sa Marte Svennerud. «Åken vann du da?» Hun ventet seg til en 8-åring med lyse fletter.
Og hun ble blodrød, vred seg hit og dit og fikk møysommelig frem at hun hadde heller ikke vunnet noen. Var det bare han Mikkel som vann da? Spurte Marte Svenerud. Ja, for vi spilte ikke om andre enn deg, visket Nils. Så? Hvorfor spilte de ikke om andre? Marte Svenerud. Lyseblå øyne tittet nysgjerrig ut av det runde, lyserøde ansiktet. For vi ville helst være hos deg alle sammen, svarte Nils. Jaså, svarte men Marte Svenerud og så betenkt ut av vinduet. Jaså, sa hun en gang til, knep munnen sammen, reiste seg brått og gikk. Uten å si mer. Og barna så på hverandre. De ble sittende ganske tause. Redde for å ha gjort noe så hun skulle bli sint og ikke ville ha noen av dem. Men Marte Svenerud gikk inn i kontoret og satte seg ned ved siden av presten. Jeg tar alle sju uten å knøsel. Sa hun myndig og klasket sin store hånd i bordet. Da Marte Svenerud en stund efter kjørte ut av prestegården med sluffen stuvende full av unger, og bygdens gode menn satt i sine sleder og ventet for efter gammel skikk og la Marte Svenerud kjøre først, da trådte presten ned av trappen. Og nu et hurra for Marte Svenerud! Ropte han og svang i begeistring kalotten. Og da det hurra var slutt, svinget han den enda en gang til. Enda en gang til! Itte no knussel, smilte presten. Og hurra ble det ropt så lenge den brede ryggen til Marte Svenerud var synlig fra prestegårdstrappen. Tusen takk. Dette var så nydelig. Takk for at du kom, og fortsatt riktig god jul. Like måte. Ja. Ha det godt.